på onsdag er det et skikkelig lokal derby i cupen i Østfold. Sarpsborg 08 kommer til byen, skal møte MFK. Jeg utfordrer ordfører Sindre Martinsen Evje i Sarpsborg til å komme og se kampen sammen med meg og ta med seg mange sarpinger til Meløy stadion, men denne seieren skal vi dra i land, ikke sant, Ole Martin? Ja, uten tvil, og jeg oppfordrer alle smurfe-supportere til å komme til by og en klubb som virkelig har tradisjoner, for det har ikke dere.